Häuschen? World famous rapper from Brentford. Jævlig bra, Håkon. Nå var du flink. Aris. Dritbra, altså. Oh, he's just pulled it out of the bag, isn't he? Pulled it out of the bag. Woo! Ulovlig, altså. Leveranse. Go fuck yourself. Nå drøyer du til videoklippet veldig her, da. Oh dear, what a shame. Oh dear. It's a real shame, Glenn. Ikke 5 meter, i hvert fall. Jeg føler meg i hvert fall ikke i faresonen å stå ved korva her, også. Håkon. Hjemmelagde Arne Schwarzenegger. Fisk. Det var Monse sin egen produsert disco-fisk. Det var en egen produsert spiller også. Det er han der som skal kaste nå. Hei hei. Bra, Leon. Ja. Ok. Bra. Ja, det er kjempebra, Togo. Og da, nå går igjen går et menneske rett ned her, hvis du skal i trærne. Ja! Ja! Nei! Fres Pedersen her, så vær så god. Takk. Ja, det skulle vært det skulle som at det er så stor. Nå er det litt mer rett. Kippet det! Hvilken disk skal du gå for i dag, Håkon? Oransje. Orange one. Såpass nesten.
Ups. Hva skjedde nå, Glenn Pedersen? Skulle være litt grei å få ned disken til Kai, da. Det klarte han jo da, for så vidt, men da lå Hansis igjen, ja. Jeg skal få ned disken sin, da. Å nei. Så hadde de fått enda igjen. Ja, du var veldig god til å treffe. Nå er det to disker oppi der. Skal vi avgjøre... Gå i garasjen og steg den med en gang. Da er jo vi på Nanset så heldige at vi har tilgang til stiger. Rett på banen. Nå går vi rett inn her sånn, skal vi ta ned disken. Så er det ekstra digg når stigene er pakket inn i innbyttebenkene til fotballen. Så det går jo... ikke an.